En luft-til-vann varmepumpe er en varmepumpe som henter energi fra utelufta via en utedel og inn til en innedel som varmer opp vann I stedet for luft. Og dette vannet brukes enten da til å varme opp varmtvannsberederen og dusjvannet ditt, eller eventuelt distribueres via gulvvarmeslynger eller slynger som går via radiatorer. Så du bruker rett og slett vann som en varmebærer fra varmepumpen og ut I huset ditt. Det er en luft-til-vann varmepumpe. Ta kontakt med oss på general.no, slik at du kan få et komplett og trygt tilbud på en bra varmepumpe.